Vi har satsa litt på det, at vi skreddersyr hyttene sammen med kunden i stedet for at de da kjøper en ferdig hytte, en kataloghytte. I Røde Senter Miljø så kan vi tilby både graving, grunnarbeid, grunnmur, prosjektering, byggesak, tegning og helt til ferdig produkt. Vi syr sammen prosessen sammen med våre underleverandører på muring og rørlegging og elektrikerbiten. Vi mener at det trenger ikke nødvendigvis være dyrere å bygge etter skreddersøm kontra å få et ferdig produkt fra en kataloghytte eller kataloghus. I Røros Entreprenør har vi stor fokus på kvalitet og ønsker å bygge en sterk merkevare og samtidig skape en trygg og stabil arbeidsplass for våre ansatte.